Hei alle barna på YouTube! Dette er onkel Dadaf, og i dag skal vi fortsette med Battletoads. Dette er nå 8. brett, så vidt jeg har telt det riktig, og det er Intruder Excluder, tror jeg det var. Ikke godt å si, men det er et av 2 klatrebrett, og det ser kanskje litt lett ut det her. Og jeg skal tilstå, det er ikke det tøffeste brettet, men man skal ikke la seg lure av den grunn. For det er veldig små vinduer som skal til før man faller ned og dør, eller blir truffet av et eller annet og dør, eller kort fortalt dør på en eller annen måte. Det skal utrolig lite til. Timer man en ting feil, eller bommer på et hopp, så er det ute. Det er egentlig sånn hele Battletoads funker. I alle fall, jeg er over halvveis gjennom. Godt over halvveis faktisk. Men det er nå jeg synes spillet begynner å bli tøft. Det her var første brettet jeg virkelig måtte bruke tid på å lære. Vi er allerede på siste checkpoint faktisk, men brettet er såpass langt at det fortsatt er et stykke opp. Det var i alle fall her jeg selv begynte å slite, og det her var første brettet jeg virkelig brukte tid på å måtte lære. Riktignok var det dels min egen feil, på grunn av at jeg ikke fant de pinnene til å begynne med, men samtidig så visste jeg heller ikke at man kunne drepe robotene. De dør jo på et slag av pinnene, så det ser veldig lett ut når jeg gjør det her nå, men sannheten er at når man ikke har gjort det her før, så tar det tid. Det tar til og med tid å mestre. Jeg føler ikke helt jeg har teken på det brettet her ennå, men det begynner å nærme seg. Det vanskeligste på det brettet her er bossen. Og det er ikke så lenge til vi kommer dit. Det ble nesten truffet av gassen, men klarte det heldigvis. Det er veldig lite vindu for å hoppe unna gassen, og treffer man gassen så dør man. Bossen er ikke langt unna nå. Han, uansett hva han gjør med deg, så dreper han deg på flekken, så å si. Han kan hoppe på deg, eller så kan ja, vi er tilbake her. Bossen, han kan gjøre en av 2 ting. Han kan hoppe på deg, eller så kan han skyte deg. Hvis han skyter deg, så låser han deg fast i et mønster hvor det er så godt som umulig å komme ut, så man er død uansett, vil jeg påstå. Oi, fanken. Vi redda oss akkurat der. Det var bare litt ekkelt å time, og når jeg ikke tenker meg om når jeg spiller det her, så blir det enda eklere. Og vanligvis, da jeg kommer frem til den ene roboten som skyter lasere, så har jeg en timing inn i huet mitt, sånn at jeg vet at jeg skal hoppe på andre flyene han skyter. Men når jeg glemmer den timinga, så er jeg plutselig i et helt annet mønster. Og sånn er veldig mye av brettet. Hvis jeg bare sitter her og babler og ikke tenker på hva jeg gjør, så plutselig er jeg på månen, og så vet jeg ikke helt hvor jeg er mer. Og jeg har ikke noe kart over månen eller noe sånt. Jeg burde kanskje skaffa månekart før jeg starter på det her, men så langt tenkte jeg dessverre ikke. Jeg skal gjøre det i morgen, jeg vet ikke hvor langt jeg kommer i dag. Rottebrett eller et eller annet, kanskje. La oss si at jeg finner et kart over månen til i morgen. Så tar vi det da. Hvis vi det hele kommer så langt da. Jeg begynner å få litt lite liv. Sier jeg har 5 liv akkurat nå, men det er rett og slett på grunn av at jeg har fått ganske mange poeng. Og her er bossen. Dukk. Spark. Dukk. Slå. Dukk. Slå. Slå. Åh, der ja! Der begynner det å plutselig hoppe veldig raskt. Au! Sånn går det når man plutselig begynner å bli utålmodig i den kampen her. Det skal så utrolig lite til. Se! Så lite det skal til for å dø. Og jeg prøver å gjøre sånn at den lander. Lander på at forbeina hans lander der jeg står, for forbeina hans kan ikke drepe meg. Men plutselig så er den veldig rask og hopper videre.
Og da er det veldig vanskelig å ikke være utålmodig. Spesielt nå på slutten av kampen. Hun begynner å bli jævlig rask. Der ja. Sånn tar vi den. Han er slitsom. Han er ekstremt slitsom. Det var den vanskeligste bossen i spillet i hvert fall. Unnskyld. Jeg er fortsatt litt forkjøla. Nå er vi på Terracute Tubes, som jeg vil påstå er det nest vanskeligste brettet i spillet. Det er svømmebanen, og grunnen til at jeg synes det er det vanskeligste brettet i spillet er at det er ting på det brettet her jeg føler jeg har helt kontroll over. Dessverre. Vi skal prøve å gjøre vårt beste, men jeg kan ikke garantere noe. Disse robotene, hvis man nær dem, så eksploderer de, og da dør man. Hvis man ikke husker på å dukke, så får man lyn i trynet, og man dør ikke på flekken, men det er nære på. Så vi prøver å unngå det så best vi kan. Kommer i hvert fall forbi første bølgen med roboter her. Prøve å navigere forbi de piggene, det gikk akkurat. Så er det de berømmelige hjula da, som skal løpe etter oss. Jage etter oss, holdt jeg på å si. Jage etter oss, skulle jeg si, men jeg skal løpe i stedet. Oi, fankeren da. Der traff vi piggen. Og vi er nede på siste livet vårt. Ikke bra, ikke bra. Men vi er halvveis til ekstra liv allerede, så det her skal nok bli tak på, skal vi se. Som det meste annet i det spillet, 95%, så er det ren pugging. Vit hvor man skal til enhver tid. Og husk hva man gjør, så man ikke gjør noe dumt. Det er derfor jeg dør hele tiden, jeg gjør så mye dumme ting. Oi, her er man også. Så blir man ikke truffet. Nå er jeg på svømmebiten. Det er her jeg virkelig begynner å slite på det brettet, for jeg har ikke helt kontrollen over fiendene. De elektriske ålene blant annet. Jeg vet aldri om de går opp eller ned, eller hvor de egentlig er. Oi, der ja, vi kom forbi han. Det er veldig slitsomt akkurat den biten der. Robot. Og så hoppe over her. Hvis man prøver å svømme rett ned, så er sjansen stor for at man blir bitt av de fiskene som kommer ut av det hølet. Unngår den fisken der. Han kan komme enten opp eller ned. Så prøver vi å være litt raske her, før de elektriske ålene begynner å dukke opp. Skal vi se. Enda en ål. Drep han. Nå er vi snart på den tøffe biten. Haier. Alle liker vel haier. Her kommer de i full fart etter meg. Oi. Sånn gjør vi det, ja. Nå er jeg på den neste biten med tannhjul. Denne biten er litt tøffere siden jeg er under vann. Det er triks som kan gjøre det lettere, blant annet stå og slå på ett sted, så synker man ikke. Som jeg kanskje har sagt før, dette er et spill jeg ikke har dårlig samvittighet for å bruke sånne triks. Spillet er skitten nok fra før av, og skal man vinne så må man være litt skittnere. Første, siste hjulbiten går veldig bra i hvert fall. Da er vi på checkpointen. Prøve å få det ekstra livet der. Ikke somle, for da forsvinner det. Nå er vi på de beryktede badeendene. Mitt verste mareritt. De badeendene, de er aggressive. Aggressive som fy. De ser kanskje fredelige ut, men hvis de ser deg og biter deg, så dør man på flekken. Så det jeg gjør, det er å prøve å snu den mot den veggen og banke den bakfra. Og så får jeg en av skjermen så at den forsvinner. Det kommer en til, og jeg vet jeg kan slå den forfra og snu den på den måten, men vinduet for å klare det er ganske lite. Så jeg lurer den til å gå bak meg. Til å gå rett inn i veggen. Da er vi på slutten av brettet. Dette er den tøffeste biten. Her er det fisker og pirajer og pigger i fleng. Prøv å unngå den fisken. Enda en hai.
Unngår den så best vi kan. Oi! Slå haien. Den kommer tilbake. Slå den på nytt. Å, fy flate, det der var nære på. Klarer vi det her på første forsøk? Vi må være litt tålmodige med han der. Vær tålmodig her. Og vær ekstremt tålmodig her. Skal vi se. Ikke fucke opp! Fy faen, jeg fucka opp. Unnskyld kraftuttrykket, jeg skal aldri mer si fy. Nei! Vi bomma på ekstralivet. Det var veldig dumt. Veldig, veldig dumt. Jeg ble så glad for jeg kom til slutten av banen, og så bare fucker jeg opp alt sammen her. Det er ikke meningen jeg skulle gjøre, men sånn går det. Da må vi slite med de badevennene litt til. Jeg beklager så mye. De gode nyhetene er at vi er noen få poeng unna å få siste ekstralivet. Så det blir forhåpentligvis litt mer rom for feil på neste brett gruer jeg meg til, men det tar vi når vi kommer dit. Tar det på den trygge båten igjen. Jeg føler ikke for å miste noen flere liv akkurat her. Det gikk så bra på første forsøk. Det pleier aldri å gå så bra på første forsøk på den banen her, så jeg er egentlig litt glad. Så døde vi merkelig nok helt på slutten, der jeg aldri pleier å dø. Ja. Det er Battletoads. Tålmodighet, ellers så biter fisken. Oi. Der ja, der fikk vi ekstra livet. Det kommer godt med. Kommer haien. Der kommer haien, ja. Prøve å få den haien unna når vi klatrer opp her, svømmer opp her. Og så prøve å være litt mer tålmodig enn vi var sist. Jeg ble litt distrahert. Jeg var så glad for at det kom til slutten av brettet, og så jeg klarte brettet, og så nei, det gjorde jeg ikke. Men nå klarte jeg brettet, og siden neste brett kommer til å ta litt tid, tror jeg, så tror jeg at jeg sier takk for i kveld, alle barn. I morgen skal vi løpe om kapp. Mot en som skotter. Forbanna rotta.